Velkommen. Vi skal i denne videoen prøve å finne ut den korteste avstanden mellom et punkt i rommet og et plan som ligger og svever i rommet. Metodene vi skal bruke er kjente teknikker, men kanskje brukt på en litt ny måte. Det viktigste her er fremgangsmåten og hvordan vi tenker for å komme frem til svaret. I bildet her så ser dere et grønt plan som ligger liksom på skeiva i rommet. Og så er det en blå kule som er et punkt som svever i rommet på utsiden. Så oppgaven vår er også å finne da den korteste avstanden mellom det blå punktet, merket A, og det grønne planet. Fremgangsmåten her er at vi må finne en normalvektor til det grønne planet, altså en vektor som står vinkelrett på planet. Og denne normalvektoren må da gå gjennom punkt A. Og da ender vi opp med en normalvektor. Skal vi se hvordan vi finner ut den, og den skal gå gjennom punkt A. Og den vil jo da nødvendigvis skjære planet i et annet punkt, merket S her sånn. Og så regner vi ut lengden av denne vektoren da, som går fra punkt S i det grønne planet til punkt A som svever ut i rommet her. Der hvor denne vektoren da er en normalvektor til planet. Ok, la oss nå se på hvordan vi regner ut dette. Vi hadde altså et punkt A som lå i rommet, gitt ved koordinatene 2, minus 8 og 7. Og så hadde vi et plan som vi da kaller for beta. Og det er gitt ved ligningen 2x pluss 3y minus z minus 1 er lik 0. Så her har vi altså alle x, y og z-verdier som oppfyller den ligningen her, ligger da i planet. Det første vi må finne er normalvektor til dette planet. Og det gjør vi ganske enkelt ved å se på faktorene foran henholdsvis x, y og z-leddet. For de kan vi bare hente rett ut. Da har vi faktisk normalvektoren til planet beta på koordinatform. Så den blir da 2 som vi finner foran x, 3 som vi finner foran y, og minus 1 som vi finner foran z. Så det er en normalvektor til planet beta. Det neste vi nå må gjøre er å finne da en linje. La oss kalle den N. Vi skal lage oss en linje som vi kaller for N. Og den linja, den må være parallell med normalvektoren til planet beta. Og i tillegg så skal den linja gå gjennom punktet A. Den går gjennom punktet A, som da var 2 minus 8 og 7. Og grunnen til det er at vi på den linja som vi lager her nå, den vil da skjære planet i et eller annet punkt. Så skal vi da senere finne avstand mellom det skjæringspunktet i planet og punktet A. Men la oss da lage denne linja N. Og her, måten vi gjør det på, er å bruke parameterfremstilling av en linje i rommet. Og x-parameteren til denne linja, den henter vi direkte ut fra punktet den skal gå gjennom.
Jeg kan skrive x, y og z. Så 2 minus 8 og 7, det henter vi bare direkte ut fra punktet den går gjennom. Men vi må ha med en parameter også, og der har vi koordinatene til normalvektoren, som vi bare da ganger med t. Så her blir det pluss 2 ganget med t, 2 der, ganget med t, og så her får vi pluss 3 ganget med t. Den siste koordinaten, den er minus 1, så der får vi minus t bare, slik. Så her har vi en linje på parameterform som går gjennom et punkt A, og er da parallell med normalvektoren, slik. Da skal vi nå finne når denne her skjærer et punkt S som ligger i planet. Og det vi må gjøre da er å løse en ligning. Da skriver vi først opp ligningen for planet, og den var 2x pluss 3y minus z minus 1 er lik 0. Og da husker vi at alle x, y og z-verdier som oppfyller den ligningen her, de vil ligge i planet. Hvis vi da setter inn for x, y og z for parameterfremstillingen for linja n, da vil vi finne skjæringspunktet mellom linja n og planet beta. Så la oss gjøre det, fordi her har vi da x, y og z-verdiene til linja. Hvis vi da setter de inn i ligningen for planet og løser den med hensyn på t, så vil vi da finne skjæringen mellom n og beta. Så 2x, da setter vi inn 2 pluss 2 ganget med t. Så dette her er jo da x-koordinaten til linja. Pluss 3 som vi har her, og så setter vi inn y fra linja. Substituerer minus 8 pluss 3 ganget med t. Og til slutt minus z, og z er 7 minus t. Så da får vi minus 7 minus t slik. Minus 1 er lik 0. Vi ganger raskt ut. 2 ganger 2, det er 4 pluss 4 t minus 24 pluss 9 t minus 7 pluss t minus 1 er lik 0. La oss rydde opp litt mer her. Skal vi se, vi kan samle t-ene. 4 t pluss 9 t er 13 t pluss 1 t til, det er 14 t. Og 4 minus 24 er minus 20, minus 27 minus 28, som vi flytter over, så da får vi at dette er lik 28. Da kan vi dele med 14 på begge sider, og så har vi at t er lik 2. Så når t er lik 2, da vil denne linja skjære planet beta. Så la oss sette inn t lik 2.
Da har vi at x er lik 2 pluss 2 ganget med t. Innsatt t lik 2. Da får vi at x er lik 6. Og hvis vi tar y, som var da minus 8 pluss 3 ganget med t, og setter inn for t lik 2, så får vi minus 2. Og z, som er da 7 minus t, og setter inn for t lik 2, så får vi at z er lik 5. Så punktet s, det vil da ha koordinatene 6, minus 2, 5. Så da har vi koordinatene til S. Og vi vet jo at punktet A har koordinatene 2, minus 8, 7. Og da gjenstår det bare å finne vektoren SA, som er da vektoren som går mellom punktet S og punktet A. Og det gjør vi ganske enkelt ved å ta 2 minus 6, altså 2 minus 6. Da ser vi bare på differansen mellom to punkter. Skal vi se, så får vi, minus 8. Minus minus 2, og til slutt får vi 7 minus 5, og regner vi ut dette, så ender vi opp med at SA-vektor, den er minus 4, minus 6, 2. Da er vi nesten i mål, for det siste vi trenger nå, det er å finne lengden til SA-vektor. Vektor. Og det gjør vi ved å ta kvadratrota av minus 4 i a-en pluss minus 6 i a-en pluss 2 i a-en. Og hvis vi regner ut det, skal vi se, da er det 36, 16 og 4, da ender vi opp at dette er rota av 56, og hvis vi forenkler her, så ser vi at det er 4 ganger 14, da ender vi opp med 2 rota av 14, hvis vi forenkler. Og dette er avstand mellom punktet A og planet beta, altså korteste avstand mellom punktet A og planet beta. En litt omstendelig prosess, men med litt trening så går dette veldig bra.